Hallo? Hallo, mamma. Hei, Kjetil. Hei, gratulerer med dagen. Ja, det ikke riktig, men det skal jo feire i dag, ja. Ja. Du, jeg har store nyheter. Ja. Det ikke så ofte jeg vinner, men jeg har faktisk vunnet nesten 60 000 på lotto. Ja, det veldig lunt. Ja, synes du ikke det? Ja, det veldig lunt, og det jeg glad for. Kjære min, altså, gratulerer. Ja. Så koselig, da må du unne deg noe fint. Ja, jeg tok kontakt med dem, altså. Jeg har ikke kjøpt sånn hovedlodd, da. Jeg har kjøpt bare sånn vanlig lodd, og da får du ikke ut, da vinner du bare halvparten av det, da. Men 30 000 er jo mye penger, det også. Ja, har du ikke vunnet? Jo, men jeg kjøpte ikke hovedloddet, jeg kjøpte bare... Ja, men sa du ikke du har vunnet 60 000? Ja, det er hvis jeg hadde fått hele premien, men jeg hadde ikke råd til å kjøpe et sånt hovedlodd, jeg kjøpte bare et delodd da. Ja vel. Så da er det halvparten av det. Ja, men det er ikke verst det. Nei da. Så, men jeg er jo ikke noe registrert spiller, vet du, for det blir jo cirka 30 000. Ja. Og jeg er jo ikke noe registrert spiller, jeg har ikke registrert meg på Oslo Lotto. Så da vinner du mindre enn det, da, fordi du ikke er medlem. Da. Så jeg vinner da, jeg får i hvert fall, det er 10 000 til utbetaling da, av de. Cirka en tredjedel får du når du ikke er registrert medlem. Så du får 10 000 da? Cirka 10 000 da. Ja, ja. Men det er det der med at jeg er jo, dette er jo Oslo Lotto som jeg har spilt på, og jeg er jo ikke registrert i Oslo per 1.11. Da var jeg registrert på Sørumsand. Og da må jeg jo skatte av det. Det er det eneste, og da er det sånn spillebeskatning. Da blir det ingenting igjen, da. Hæ? Da blir det ingenting igjen, da. Nei, men kjære, da var du uheldig, da. Ja, det går 75% i sånn luksus- eller spilleskatt, da, men det er jo sånn staten bestemmer. Så da er det, men jeg er vel i hvert fall, altså hvis jeg tar 10 000, så trekker jeg fra den cirka 75% skatt. Ja, men det blir jo med 2.500 igjen, da. 2.500. Er det så 2.000-3.000 igjen, da? Når jeg kjøpte det, så er det også sånn der, det er minimumsprovisjon da, for han som selger loddet. Og på så store premier, så er det cirka 3000 kroner. Det er huset blir sånn at du må gi penger. Ja, det synes jeg blir nok at du som sitter igjen, at du må gi dem. Ja, jeg skylder dem 500 kroner. Ja. Så det er lurt om jeg kunne ta for låne av deg, da. Låne av meg, ja. Ja, det kan jo gå til.